Startet med at en ape sang A for en dukke. En gård der du hørte mange hestevrinsk. Apen hadde akkurat begynt på college. Fikk navnet Kurt. Det eneste som ble ødelagt i krigen var en blåveis, et pølsevev. Nei, ropte Kurt, fordi mamma Mia slo opp med han etter krigen. Med pingviner i sekken og pandaer i bæreposen, Kurt Switter møter veggen i ikkeltanken. Ostepølse hadde kugalskap, likte grøt og onomatopoetikan, brukte rullator formet som en kube, vakker, dag var det frost, trynte som en svane, undret på hva steril betyr. Så en vannkanne, en banan, fant en tapetkniv, en lim og lagde verdens beste pudding. Kunst i boden og aper lå. Vamos var oppe og gneldret, mens fuglene sang og lå. Vi danser og danser rundt Vamos så glad og fornøyd, mens han dro i en tråd så sløv. Nå må dere være stille!